heiser i hvert eneste bygg her, så det er 8 heiser. Temaen er lik på alle heiser, så den skal se likens ut i hvert bygg. En ting som ble kjøpt en ekstra til de her heisene, det er de takene her, som blir bestilt fra Sverige, med sånn stjernehimmelfunksjon. Og det vil si det er veldig godt valg av verve å kjøpe inn det. Og fremover så kommer det enda litt mer utsmykning, det kommer litt mer speil, og så kommer det den kjente vervemannen da, som blir klistret på veggen også her, før det overleveres helt. Prosessen med å bygge heis, det er egentlig enkelt fortalt at det er Lego for voksne. Det kommer i, alle ting kommer i deler, og så er det å få skrudd det sammen etter anvisning, men forskjellen her er at det må gjøres på millimeter eksakthet. Så vi var veldig nøye. Jeg gleder meg til å kunne vise beboerne i de heisene som vi har bygd her, som vi har brukt litt ekstra flit. Så jeg tror både beboerne og dem som kommer på besøk blir og synes det er veldig fine heiser her. Vi i Schindler, vi setter stor pris på å være med på å levere alle heisene her på vervet. Det er artig å være med på å skape den nye bydelen som kommer her. Så vi synes det er tøft. Thank you.